På Dagsrevyen forteller de historien om eksport av levende sjøkreps til Singapore i noen bittesmå rom i noen kasser. Jeg lurer på dyrevelferd. Hvordan liker disse sjøkrepsene den transporten til Singapore? Jeg bare lurer, jeg. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. God morgen, Merida. Jeg må nesten kviskre, for det er midt på natten. Men jeg tenkte å prøve meg på en sånn et Williams-greie. Med bare å si god morgen, hele verden. Ikke se på klokkeslettet. Neida, ikke se på klokkeslettet. Og vi skal heller ikke se om det er tåke, og nei da. Og ikke på temperaturer, og nei da. Og heller ikke etter et måned, betyr ingenting. Hei, god morgen, hele verden. Ja, jeg hørte nettopp på Politisk kvarter, og jeg er mildt sagt temmelig trekt. Altså, pelsdyr, oppdrett, det er jo ikke noe bra. Det er jo dårlig for dyrene. Kultur-TV, det er bra. Det er veldig bra for menneskene. Altså, vi fikk yrkesforbud med å endre. Vi ble tvungne til å legge ned vår kultur-TV-kanal av politikerne. Vi fikk ikke 5 øre i kompensasjon. Vi måtte dekke hele tapet selv. Og nå innstiller Fremskrittspartiet på å gi pelsdyrbøndene, de som driver med dyremishandling, full kompensasjon. Full kompensasjon. Altså, staten driver så for jævlig forskjellsbehandling. Nå er jeg forbannet, altså. Fy faen, staten. At det gir oss erstatning for det vi tapte på ETV. Langt der er vest ved Santa Fe. Ok. Hei! Prøv å ta koden. Hva faen? Hei. Hæ? Ja, hei! Hvor fikk hjerteinfarkt nå? Ok, vi har vel snakket nå. Hjerteinfarkt. 150 euro koster nå 1634 euro. Det er jo helt kontrollert. Ja, det er det. Så nå... Ok. Skal det komme noen penger? Å herregud, skal vi se det også nå? Please take your money, står det på screen. Kom igjen! Dette er jo helt fantastisk. Ok, vi snakkes. Takk. Nei, jeg kan ikke akkurat si jeg liker denne med kursen der. Ikke jeg heller, men takk for nå. Ok, tusen... Ha det bra, alle sammen. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Klokken er... Unnskyld. God morgen, folkens. Her er strømmen. Vær i strømmen, rett og slett. Ja, litt vind i dag også, men den kommer ikke til å være 4 meter i sekund. Den kommer litt over til gulvet på dagen. Jeg ser det går et lite nedbørfelt over her nå, men det skal jo ikke regne. Ellers så ligger det på rundt 3 plussgrader, 1 plussgrad på natten. Ja, som jeg sa, rundt 3-4 meter i sekund, sørvestlige vind, og det kom til å lette litt utover dagen, heldigvis ble kom til å få lov til å se solen. Og den kommer til å gå og legge seg i dag, så cirka 5 og 5, så det blir lysere kvelder etter hvert.
Ja, det var vel alt nå, var det ikke det? Ok, men da snakkes vi i morgen da. Hei hei. Hei mine venner og velkommen til et tåkehav. Det er skikkelig tåkete her i Merida i dag. Ja. Endre lurer på om jeg ikke skal komme. Jeg må jo filme litt av tåken. Åja, jeg venter selvfølgelig på at jeg skal komme med mynt til handlevognen. Ja, det har gått noen en liten stund siden politisk kvarter nå, heldigvis. Det er ikke alt som ligger lett å forstå. Denne her leverposteien her er veldig bra. Og hvis du kjøper sånne porsjonsbokser på 3, så er kiloprisen 2... Hva er det stor? 2,80. Så kan du jo gå bort til sånne økonomiklakker da. Og der er kiloprisen 4,85. Altså, forstå den da. 4,85 per kilo. Og 2,80 per kilo. Samme produktet. Akkurat der med prisingen er jo ikke dis. Feil da, jeg har sett det samme på Mercadona med gresk yoghurt. 6 porsjonspakker er halve prisen av en kilospakke. Sjeldent å se så mye tåke så sent på dagen. Her er det en bydel som ble påbegynt rett før finanskrisen. Det er jo en del som har blitt ferig. Det er jo en del ferige blokker her, men skal vi si at 90% av det de hadde tenkt å bygge, er minst 90% er ubygd. De har bare bygget veinettet. Det fortsetter rett frem her. Og her er det masse veier å kjøre, men svært lite hus å se. Det er jo noe vi kunne tatt og lagt en videoblogg om en gang. Det var litt mindre tåke. For nå går det jo nesten ikke an å se noe. Nei, det er... Det er et ensomt hus der. Ja, det er et ensomt hus der. Det eneste huset på et svært utgravd område, så er det bygd ett hus. Se på de på venstre siden, alle spesielt steg. Ja, det er jo også sånn som vi kunne ha filmet, men vi får ikke inntrykk av det her i tåken. Jeg er på jakt etter fremdeles denne røyrleggeren som kan fikse varmt vattnet vårt. Det begynner å haste nå, rett og slett. Nå får vi gjort noe med det veldig fort nå. Ja, vi kunne jo nesten lagt på Tina Turner. Paradise is near. Fotballstadion, det er ikke noe paradis. Nei, se her. Servicio-assistenter. Tekniker. Moreno. Reparasjon de electrodomesticos. Han kan fikse dette her for oss. Og det skal skje i morgen. Rolig i morgen. Han kommer i hvert fall og ser på det i morgen. Så, tro at det hjelper på humøret i alle fall. Det er jo godt, altså. Nå blir Endre glad, for vi fant ikke parkeringsplasset. Han sitter og venter i bilen. Jeg kan ikke vente på å fortelle den gode nyheten. Tenk, vi skal få varmt vatten i huset igjen. Varmt vatten! Ja, det hjelper altså veldig på humøret. For det der med varmtvannsberederen vår nå begynner å bli relativt akutt. Og i morgen så ringer der en servicemann for å gjøre en avtale for å komme og fikse den. Så det gjør jo at den der greia i politisk kvarter i dag, jeg har nesten glemt den. Men bare for å avslutte det der. De aller fleste vet vel hva jeg mener om pelsdyrhold. Men
det er vel egentlig denne saken helt fullstendig irrelevant. Det er ikke det jeg reagerer på. Kanskje ikke så veldig mye heller på at pelsdyrbøndene får erstatning. For det synes jeg jo at egentlig bare skulle mangle. At når staten gir folk yrkesforbud, så må staten kompensere for tapet. Det synes jeg egentlig helt naturlig. Så jeg har ikke noen ting imot det. Men Fremskrittspartiet, som nå går inn for dette, hvor var dere når det var en politiker med navnet Åse Kleveland som ga meg å endre yrkesforbud? Hvor var dere da? Altså, meg og Endre fikk jo yrkesforbud av Åse Kleveland. Og det var jo en annen tid da. I dag så kjøper du et kamera med en redigeringssuite som langt overgår kvaliteten på det vi kjøpte den gangen. Ja, altså en iPhone rett og slett. Og en 15-16 tusen så får du en skikkelig bra en. Mye, mye bedre kvalitet enn det vi hadde, og det også NRK hadde. Det utstyret var så dyrt at dere aner det ikke. Vi kjøpte hos 2MTV og fikk egentlig gode priser. Vi betalte 500 000 for redigeringssuiten, 300 000 for kamera, en del andre ting vi trengte. Amiga, stativer og ledninger og all slags. Ja, så måtte vi selvfølgelig ha en billedmikser. Og alt i alt så tok vi opp et lån på 1,2 millioner den gangen. Det var greit nok å betale ned det, så lenge at vi var på lufta. Vi var jo populære, solgte mye reklame, hadde mange støttespillere. For eksempel Hammarvold på Madla Handelslag og Jan Jonsen på Sola Strand Hotel. Uff, hvil i fred, Jan Jonsen. Du var jo virkelig god mann. Vi sendte kultur-TV og solgte reklame og betalte avdragene på banklånet. Det gikk egentlig ganske greit. Vi hadde ingen økonomiske problemer. Så fra et lyn fra klar himmel, så kommer det Åse Kleveland og gir oss yrkesforbud. Og der satt vi da. Med litt over 500 000 i gjeld fremdeles. Og ingen reklameinntekter. Så de var vi jo nødt for å jobbe med andre ting for å betale ned. Klart jo til slutt det da, men det har jo gjort at vi aldri fått opparbeidet oss noe penger. For vi måtte dekke all tapet selv med. Nei, vi hørte aldri Fremskrittspartiet si noen ting om at de som var hadde fått yrkesforbud av kulturdepartementet nå, at de skulle få noen som helst form for kompensasjon. Og det har vi heller aldri fått. Neida, vi måtte betale dette her selv, ut av egen lomme det hele. Derfor synes jeg det er så sinnssykt urettferdig at disse pelsdyrbøndene skal få erstatning når vi ikke fikk det. Dagens bableblogg, kaffeblogg, er jo lagt før jeg hørte Politisk kvarter, så jeg sier ikke noen ting om det i dagens bableblogg. Men jeg forklarer i hvert fall hva jeg tok og gjorde den i går, sånn ønliste. Og så innrømmer Knut i en tekst at han egentlig likte gårsdagens videoblogg. Men det er veldig få som har sett den.
Hvis du har sett den, så kan du egentlig bare slå av nå. Ja, for jeg har ikke tenkt å vise noe mer enn det. Videobloggen fra i går. Den kommer nå. Vi har en riktig, riktig god dag. Det har blitt en fantastisk god dag for oss. Så vet jeg at i morgen kommer det en rørlegger til oss. Ha en riktig, riktig god dag. Hola amigos, og velkommen til en ny videoblogg fra Mérida. Som dere ser så er det et nydelig vær. Det er sånn som vi kaller for Casa Flores-vær. Men der er det stengt i dag, så der kan vi ikke gå. Det er noe helt sikkert. Det vi skal egentlig bare en tur bort i banken. Så rekorddårlige kronekurs, så det er ikke akkurat det kjekkeste å ta ut mye penger nå. Men i Spania trengs det kontanter, så er jeg bare nødt for å bite i det sure eplet og ta ut de dyreste euroene jeg har tatt ut noen gang. Se så han sitter og nyter solen. De to også. Nei, det er klart de nyter solen. Ja, storkene de koser seg i solen. Men det gjør blomsten også. Det her jeg har vist vårblomster før, men se hvordan de strikker seg mot solen. Banken vår ligger i Abadia. Det er der også mange fristende barer som gjør. Jeg nevnte før, men det er litt rart med en kineser som heter Miguel, som driver basar her. Uten parkeringsplasser, men det går jo selvfølgelig an å parkere i rundkjøringen, bevares vel. Ikke hjelpeløse. Ja, banken vår ligger nede i skyggeområdet her. Nede der er det noen som holder på med en lift, så virker det enormt ukvalifisert, men det skal nå være umulig å velte med dem. Så det går vel bra. Banken vår ligger i samme bygge som Pestorejo, som i skyggesonen på hjørnet der. Der er vår bank. Klart for å få hjerteinfarkt. Jeg mener, hvis ikke det er til å få hjerteinfarkt omtrent der, så vet ikke jeg. Det er en utrolig vekslingskurs. 150 euro koster nå 1634 euro. Det er jo helt på trynet. Der kommer kortet, og så skal det komme noen penger. Please take your money, står det på screenen. Her kommer igjen da. Ja, det var det. Nei, jeg kan ikke akkurat si jeg liker den der kursen der. Det gjør at livet vårt ikke er lenger bærekraftig. Vi har virkelig måttet kutte ned på en masse ting. I andre enden av del bygget ligger som sagt Pestorejo, og på andre siden så er det sol. Så jeg tror uansett at den skal bevilge oss en øl i solen. Ja, de som holdt på med liften sånn på grensen til der han burde kunne kantre,
Her kom seg ned velberget. Ja, så dere ser sol på denne siden av Pestorejo. Har du hørt om velfylt halvliter? Altså, så er det sånn målemerke for en halv liter. Det er der. Det er der. Bærekraftig eller ei? Vi har jo kuttet veldig ned på sånne ting da. Men det er jo typisk sånne ting som blir klistret til video, så gir et litt feil inntrykk av hva vi egentlig holder på med. For i dag har vi egentlig gjort en hel bråte med viktige og seriøse ting. Men med sånne fler så blir det for fristende. Skål! Men vi skal ikke sitte her lenge. Jeg håper at vi finner noe som er verdt å filme etterpå. En ting spanjoler er ganske hekta på, og nå så er kjøkkenet stengt, så er det det de serverer som tapa. Det er oliven. I England så sier de en apple a day keeps the doctor away. Her sier de at fem oliven til dagen gjør at du slipper å gå på helsesenteret. Det er i hvert fall så greit nok å spise oliven, altså nå har jeg spist to dette med treie. Og så er det sånn. Dette er oliven av aller høyeste kvalitet. Veldig kompakte, fine, og ikke noe, de er ikke myke, de er akkurat sånn som de skal være. Og nå har jeg spist tre. Og så skal jeg spise en til, for å ha kommet opp i fem. Men det er bare for i dag. Bare for i dag. Nei, det er nok en tilvente smak spanjolene har. Jeg kan være med på det en stund, men å spise fem oliven til dagen, det ligger ikke for meg. Ikke for Endre heller. Jeg tror Endre har blitt mer lei av oliven enn meg. Det var en som var på besøk her. Han var bare 16 år da. Han fikk virkelig smaken på oliven. Var oppe på Carrefour og kjøpte en kjempeboks med oliven, så han spiste nesten helt opp. Og siden når man var ute da, han fikk jo ikke lov å drikke øl selvfølgelig. Han var jo bare 16 år, men han var jo med ute på barer og sånt. Og drakk cola, så vidt jeg husker. Uten at jeg skal si at jeg husker at det var akkurat det, men det betyr jo for så vidt lite. Han sluttet å spise oliven, så sier jeg, har du sluttet å spise oliven? Nei, jeg har fått overdose. Nå smaker det bare bittert. Og det gjør det for meg også. Oliven er en veldig, veldig spesiell smak. Jeg må ha litt øl for å skylle det vekk. Men spanjolene sier det. Spiser du fem oliven til dagen, så forlenger det livet. Nei, det er en nydelig dag her på Pestorejo. Ikke noe tvil om det. Nei, vi får vel komme oss videre. Vi må få orden på gassen og kanskje se hvordan det ser ut i elven. Om det har begynt å gro til. Dagens elvebilde. Så vi kan se hvordan det gro til. Det går nok relativt fort nå, vil jeg tro. Jeg må nå se om jeg kan klare å få orden på denne gassdrevne vannvarmeren vår omsider. Altså, nå begynner jeg å bli ganske lei av å koke vatten til. Både oppvask og vask og kroppsvask og det hele. Må vi se om det firmaet er i. De var syke sist, de har vært syke lenge.
Dessverre så ser det like stengt ut nå. Så de andre gangene jeg har prøvd. Jeg vet ikke, vi må finne en løsning ganske fort når jeg er veldig lei av dette problemet. Her kommer gjødselstoget. Det var ganske kort i dag. Men det er vel vinter. De trenger ikke så mye gjødsel om vinteren. Østre Madora er, til tross for at det er veldig sånn lite vatten her egentlig, i form av regn da. Det kommer jo i form av regn som kommer i naboregioner, sånn som Castilla-La Mancha, Castilla-León, og så renner det vattnet ned i elvene våre, ned i Tajo og Guadiana, og så fyller de forhåpentligvis opp en balsene våre, sånn at det blir nok av vatten i Estre Madura, uten at det trenger regner så mye her. For det gjør det jo vanligvis ikke da. Men ja, det har jo vært litt regn nå, men det er relativt små mengder. Å, jeg hører en lyd, jeg hører en lyd, jeg hører en lyd. Hva er det som skjer? Ja. Da går det et lokaltog. Ja, det er veldig dårlig posisjon til det da. Men disse her media-distansia-togene er jo generelt sett ikke noe veldig spennende da. Men nå har meg og Endre bestemt oss for å ta et sånt nett til Badaross. Så da skal vi jo filme litt av hele togopplevelsen. Nei, vi tenkte å ta en tur til Badaross uten å være bonden av bil. Sånn at begge to kan ta seg en øl, faktisk. Jeg vet ikke hva som kommer nå, jeg. Det står ikke på ruteplanen. Da kommer et tog som ikke står på ruteplanen. Til Badaross skal det. Og der er det rett. Vi kan av... Trist at jeg ikke har en bedre posisjon. For der går det et tog ut på begge kanalene samtidig. Det er veldig sjelden syn. Og utrolig da, dårlig kameraposisjon jeg hadde. Jeg sjekket ruteplanen og det var ingen tog på gang akkurat nå. Jeg lurer på om de storkene jeg filmet i dag også. Tidligere i dag er jeg også interessert i trainspotting. De har jo en vanvittig bra posisjon der de sitter i alle fall. Skulle ha sett webkamera oppå der. Ja, bare sånn i tilfelle at jeg får snakke til meg, for det gjør jeg jo så ofte. Så må jeg bare si at det var jo så kanal 61 og 66, de to lokaltogene kjørte ut på. Jeg pleier ofte å få snakke om meg, for det hette nemlig ikke kanal 66 for noen år siden. Det hette noe annet da. Husker du den gangen Rogalands Avis hadde dagrosvits med bonden som går på trynet med melken og sier «Åh, du skal ikke gråte over spilt melk. Det hadde vært verre hvis det hadde vært øl». Og så ble det en
Leserstorm? Er øl bedre enn melk? Hva i verden er det Rogalands Avis prøver å si? Men, ja, det er jo en annen sak. Nei, akkurat nå så gikk Talgoen forbi, uten at jeg fikk filmet den. Sånn en god time forsinket. Så jeg fikk ikke filmet den. Bedre lykke en annen dag. Han ser jo merkelig ut der han ble trukket av et diesel-lokomotiv. Jeg tror det må ha vært en del retras hos i kveld. Forsinkelser altså. For det at de togene skulle jo ha gått forbi for lenge siden. Så jeg hadde ikke tro på at det eneste tog. Og så får jeg to, og så går jeg glipp av Talgoen. Akvedukten vår, den ser jo alltid flott ut. Nå helt til slutt, så skal dere se hvor flott den ser ut i mørket. Jeg ønsker alle sammen en riktig, riktig god dag. Vi har blå himmel. Det er bare nydelig. Ha en nydelig dag du også. Stopping by Woods on a Snowy Evening by Robert Frost. Whose woods these are, I think I know. His house is in the village, though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. My little horse must think it queer to stop without a farmhouse near. Between the woods and frozen lake,
the darkest evening of the year. He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sound's the sweep of easy wind and downy flake. The woods are lovely, dark, and deep. But I have promises to keep and miles to go before I sleep. And miles to go before I sleep.